President, det var en kort merknad, og den korte merknaden kommer til representanten Asbjørn. Det er et åpenbart faktum som har gått representanten hus forbi. Det er det faktum at regjeringen i sitt statsbudsjett faktisk har bevilget midler til to nye arbeidslivssenter. Slik at i løpet av de siste to årene så kommer det fem nye arbeidslivssenter på plass, og i sum så har altså denne regjeringen bevilget 30 millioner kroner til dette formålet.